Ok, folkens, da er jeg ute i sparken med håndball! Gjengen og en kassekladder som står for tur! Ok, folkens, da har vi fått en liten krabat her. Navnet heter Adrian. Ifra? Trondheim, men bor i Halden. Jaha, har du prøvd kassekladding før? Ja. Er du nervøs? Nei. Du skal jo helt opp på toppen. Ja, skal prøve. Lykke til! Ok, mister, det var ikke så vanskelig å høre her. Hæ? Det var ikke så vanskelig å høre. Nei. Nei. Hva var taktikken da? Hæ? Hva hadde du til taktikk for å klare å komme til toppen? En og en kasse oppover. Og det klarte du? Ja. Du tok aldri 2 og 2? Nei. Nei. Og du nådde bjelken og tok noen push-ups og... Ja. Ja, sweet. Gratulerer. Ok, folkens. Da står vi her med navnet heter... Ine Marie. Herfra? Meroke. Jeg bor her. Du bor her, du? Ja. Har du prøvd kassekladding før da? Nei. Aldri? Har du høydeskrekk? Litt. Ok, da bør du holde øynene hele veien. Hold igjen øynene, og så tenk deg i klasse 9 og 9, og så plutselig på toppen. Da bør du passe på hugget, så ikke slet hugget i taket. Ja. Er det en deal? Ja. Done deal, se på det. Ok, folkens. Da er de godt i gang. Og som sagt, aktivitetssparken, den helte hver bil i dag. Så bare følg med på tavla. Der står det alt om hva som skal skje. Sleng dere med, prøv dere. Se på det. Ok, folkens, så skal bare ta den siste ned, så tørs ikke noe mye mer. Men her er jeg kjempefornøyende. Og det var alt man hadde for klassekladding, ja. Nå ser vi mer på dette her. Det var bra, her.